Ja, folkens, da vi på Hordamuseet. Dette tunet som samlet her ut av gamle hus ifra norske gårder rundt omkring her fra Vestlandet. Det gamle huset her fra 1700-tallet, og kommer fra Fusa. Og det gjør mange av disse husene her, og de er like gamle, veldig mange av de. Dette her heter Fjellskålhuset. Men det er jo det at her på Fjellskålhuset, der er det faktisk en nisse som opererer av og til. Og det, altså, noen kommer med reinsdyr, men denne her nissen, den pleier å komme med båt inn Fanafjorden, for dette ligger helt innerst i Fanafjorden. Så når han kommer med båten her, han, sånn som vikingene gjorde, for dette er en gammel vikingplass. Her er massevis av vikinggraver og ting som har, eller så vi kan relatere tilbake til vikingtiden. Her inne lå de ganske flott gjemt, for det er at helt inne i fjorden ligger en holme der som skjuler innsyn. Så de som først er helt inne i viken her, de blir ikke sett før de kommer absolutt helt inn for å se etter dem. Men nissen, han har nå kommet sjøveien her i mange år, og det viser seg det at det treffer han her nede hvert eneste år, så dukker han opp her nede. Så jeg pleier alltid å ta en tur og hilse på han. Så nå skal vi se om han er her. Han pleier nå gjerne å gå og luske, vet du så. Og når det var han, det var jo nissen. Ja, dere ble veldig overrasket nå, tenker jeg. Ja, nei, denne var nok overraskende. Men det er altså meg som nissen, hvis det var noen som ikke, som ikke trodde at det var en nisse, men det er bare meg som går her og tutler, og så hadde jeg en nissehu i lommen. Og så tenkte jeg det at jeg må jo få lov å sende en hilsen til familie, family and friends, både fra Norge og i utlandet, for vi har jo masse både venner og familie i utlandet. Men ikke minst til alle dere som har holdt ut med meg i Fanafolket, og ellers på Facebooken og Instagram og alle steder. Det er en fantastisk gjeng, og jeg er imponert over dere. Dere er utrolig flinke. Og jeg vil bare få lov til å ønske dere en kjempefin god jul. A Merry Christmas to everyone. Og håper at vi får et like bra år neste år. Nå skal ikke vi ta noe nyttårshilsen enda, for det er litt tidlig. Men jeg hadde nå lyst til å sende en personlig hilsen til alle sammen. Og at alle sammen må kose seg. Håper dere er friske og har det godt. Og de som ikke er det, at de blir friske og får det godt. Ha en fantastisk fin, fredelig og god julefeiring alle sammen. Det unner jeg dere. Og så snakkes vi videre. Jeg regner med at det blir noe, og har vært noen travle dager fremover, men at julaften kan være en avslappende og fin dag for alle sammen. Noen vet vi ikke har det så godt dessverre, og sender gjerne en spesiell hilsen til de som er syke, for vi vet jo at det er noen. De som ligger på sykehus og sånne ting, det, dessverre er det sånn det er. Vi får være glad vi har personell som kan ta oss ut av oss når vi blir dårlig. Men ha en fin tid fremover nå i julen. Kos dere og nyt den. Og se på denne flotte plassen her som Hordamuseet ligger. Nydelig plass. Ha det godt, folkens. God jul ifra meg. Så han sa, from all of us to all of you. Der har vi det. Ha det bra.